Er det en gjeng som ikke hater å dra på utflukt til badeland, så er det Ex on the Beach-gjengen. Det er grei. Ja, det er grei. Og det skjer både saker og ting på dette badelandet. For tror du gjengen klarer å holde fingrene av fatet? Nei. Nei, og i hvert fall ikke noen kamera skrus av. Se på dette. Hva med en tur til Hawaii, der alle skal på poolparty! Ja, vi tok over et badeland i Hemsedal. Det var Hemsedal badevakt der, så ikke, han var jo i sjokk. Han trodde han skulle redde oss for å drukne. Det var det siste han skulle redde oss for. Det var bam, rett inn i deg, hvor herlighet den gjengen her, ass. Jeg kjente inni meg at jeg tenkte sånn, ok, hva er det jeg er med på nå? Where is the class? Jeg vet ikke, jeg bare vet, ja, de var syke på pass. Det skjer syke ting i den garderoben der. Ja, det er helt sykt, det er krangling og fingring og suging og alt, altså, folk bryr seg ikke. Men det var litt artig, for produksjon prøvde jo veldig hardt å stanse det der. Det er jo vanskelig når det er en deltakeransvarlig som skal holde kontroll på 11 høns, liksom. Så kommer vi til garderoben, og da står deltakeransvarlig legit der. Så jeg står jo bare der og blir sugd mens to andre ser på. Hadde dere drukket mye på dette tidspunktet? Vi fikk litt alkohol, men det var ikke veldig mye alkohol. Det er greit når det er eksfolkene som gjør det. Nå hadde vennene mine fra utsiden skulle begynt med det. Det hadde vært jævlig rart. Det hadde vært sånn, hva faen holder dere på med?